Mitt navn er Jørgen Andersen, og vi er her på Beitostølen i dag. Vi er her med Claes Olsson Fiksefest, som du kan komme innom og få fikset enten rattkjelken eller skien din. Altså masse forskjellige aktiviteter. Kaste litt lys på det å fikse i stedet for det å kaste. Tenker jeg at det er bra å prøve å fikse på det som fortsatt har en verdi og kan funke hvis den fikser litt på det. Jeg synes det er moro og interessert i å reparere og fikse ting vi har. Ofte så er det jo eldre ting som er kjøpt for noen år siden. De har en lengre varighet og bedre kvalitet enn nye ting. Sånn at det er liksom verdt og ja, nyttig å reparere det. Det er litt sånn absurd å bli kåret til noen handyman på Beitostølen med så mange snekkere og folk som virkelig er gode på ting, da. Det er meget fortjent at Viggo ble handyman på Beitostølen. Han fikser det meste. Han er jo ganske beskjeden, da, som de som kjenner han vet, men ja, han fikser alt og stiller opp. Jeg er egentlig kokk. Det er jo det som er håndverket mitt, men artig å bygge og artig å finne noen løsninger. Og jeg er veldig opptatt av å ta vare på ting som la være å kjøpe nytt. Ting som er veldig enkle reparasjoner, da. Det kan være å sette i en ny skrue, det kan være å bygge opp med noen skiver, det kan være å bare fikse små ting. For vi lever i et bruk- og kastsamfunn, og det er, ja, det er ikke så bra.